Nei, altså nå har vi jo vurdert lenge og vel hvilken kabel vi skal velge, og det var jo nesten easy med tanke på at den skulle være fleksibel og enklere å bøye i denne jobben, som kan være ganske fiksig. Vi opplever foreløpig at den oppfører seg sånn som forventet, og følger rør og bøyer og vinkler sånn som det er håpet av. Dette lover veldig godt i hvert fall, og vi er fornøyd så langt.